Det som er viktig for meg når det kommer til valget er at vi tar for oss bompenger, og at det er enkelt for transport for ungdom med offentlig transport, og gjør det enkelt og gode tilbud for andre. Jeg kommer til å stemme, og jeg synes det er viktig å stemme for at utføre gjør en forskjell i samfunnet, og faktisk påvirke det sånn som vi vil ha det.